tenker på to ting spesielt. Det ene er at vi har utviklet miniscenarier for fremtidens elektriske distribusjonsnett. Vi har jo over 100 stykker, som vi har laget i en oversikt, et lager på en måte, av miniscenarier som kan brukes til ulike ting. Og vi ser allerede nå at det arbeidet det fører til at det kan brukes hos nettselskapene, spesielt nevnt i forbindelse med strategiarbeid. Og det kan brukes til kompetanseutvikling. Og det samme er for så vidt teknologileverandørene i sin helhet sier om det her, at det har mange anvendelser, også med tanke på ideer til pilotprosjekter. Og da, når vi snakker om pilotprosjekter, da, så er det en annen innovasjon som jeg synes nå viser seg veldig godt, og det er et pilotprosjekt som vi har kalt for Nytt Vernkonsept, som handler om å teste ut vernløsninger og drifte distribusjonsnettet som et maskanett mot dagens radielle drift. Og det har potensialer på hele kraftsystemnivået i Norge, hvis det konseptet viser seg å fungere i praksis. Som nå da testes ut, så vil det kunne gi reduserte tap og reduserte kilekostnader som mulige potensialer. Og det fikk Sineldi-prisen i går.